God morgen der ute, og velkommen til denne YouTube- og undervisningskanalen Jesus Corner. Til en ny tale i det mektige og det dyrebare navnet Jesus Kristus, vår Herre. Halleluja! Jeg er litt sånn ekstatisk i det jeg går inn i denne talen, i dette evnet som jeg her på morgenkvisten skal tale rundt. Fordi det brenner i min ånd, det brenner i mitt hjerte. Dette er noe som ligger på Guds hjerte å få ut til mennesker der ute. For det er mennesker der ute som skal ha denne undervisningen. Denne undervisningen har jeg gitt en overskrift. Og den overskriften, den er Kristus, vår øverste prest. Halleluja! Jesus, Guds sønn, vår prest i himmelen, mellommann mellom Gud og menneske. Det er noe av emnet som jeg skal tale rundt i denne talen her. Og vi skal ha litt dypdykk i Guds ord, så alt det vi bygger på har et grunnlag som er dypt forankret i skriften. Uten at vi har et grunnlag som er dypt forankret i skriften, venner, så har vi ingenting. Vi kan ikke forkynne fantasier, men vi forkynner Guds ord klart, rent og sant. Uten at vi forstår Jesus Kristus sin øverste prestelige rolle i himmelen i dag, så har vi heller ingen soning innenfor Gud ved sønnens blodoffer og kropp. Derfor er dette emnet så uhyre viktig å se hvor Kristus i dag sitter som vår prest i himmelen. For her er troen i forsoningen på korset og det som i ånden knytter oss inn til selve livet i Gud. For det handler om fire ting, egentlig. Det handler om korset, graven og oppstandelsen. Og Jesus sin øverste prestelige rolle i himmelen i dag og inntil evig tid, står det. For Jesus Kristus er innsatt av Gud som prest på våre vegne til evig tid. Dette finner du i Hebreerbrevet kapittel 7, vers 17. For Gud vitner til sønnen, du er prest til evig tid, etter Melkisedeks ordning. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, han var Guds offerlam, som tok hele verdens synd på seg selv. Og han ble reist opp igjen fra graven av Gud. Og han satte seg ved majestetens høyre hånd i det høye. Han er også nå vår prest i himmelen, innenfor ham, vår Gud, som lever i all evighet, Abraham, Isak og Jakobs Gud. Jesus reiste ikke seg selv opp ifra de døde. Gud reiste ham opp. Jesus satte ikke seg selv ved Guds høyre hånd. Gud satte ham der. Jesus gav ikke seg selv det navnet som har over alle andre navn. Gud gav ham det navnet. Og Gud satte sin egen sønn over alle andre ting. Og han gav ham det navnet som er over alle andre navn. Unntatt seg selv. Gud satte sin sønn over alle ting, unntatt seg selv. Det kan du lese om i 1. Korinterbrev, kapittel 15, vers 20. Og Gud er den høyeste. Han er også større enn sønnen, sier Jesus selv. Johannes kapittel 6, vers 28. Jeg går til min far, for min far, han er større enn meg, sier Jesus. Må Gud gi oss innsikt i vår Herre Jesus Kristus, så vi kan se vår rolle i dag i Kristus, som en del av hans legeme på jord. Så vi kan vokse opp til ham som er vår Herre og vårt hode, Jesus Kristus, Guds sønn. La oss lese Paulus bønn fra Efeserbrevet som en start her på denne morgenkvisten. I det jeg starter på denne talen her, så vi danner oss et sant bilde
av vår Far og Gud og hans Sønn, vår Herre Jesus Kristus. Vi slår opp i Efeserbrevet, kapittel 1. Halleluja. Takker deg, Far i himmelen. Takker deg, Jesu navn, for at du leder oss inn på sannhetens spor i denne talen, Herre, slik at vi kan ære deg ved vår Herre Jesus Kristus. Priset være Herrens hellige navn. Lovet være Gud og Lammet. I Jesu navn. Og jeg vil lese Efeserbrevet kapittel 1, og da vers 17-23. Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi, sin Gud, herlighetens far, må gi dere visdom og åpenbaringsånd, så dere kan lære ham, lære Gud å kjenne. Og at deres hjertes øyne blir opplyst, så dere kan forstå hvilken håp dere fikk ved hans kall, og hva rik på herlighet hans arv er blant alle de hellige. Halleluja. Priset være Herrens navn. Det var den han lot virke og forstå hvor overveldende stor hans kraft er for oss som tror etter virkningen av hans mektige kraft. Det var den han lot virke i Kristus da han reiste han opp fra de døde og satte han med sin høyre hånd i den himmelske verden. Høyt over all myndighet og makt, kraft og herredømme, over et hvert navn som nevnes, ikke bare i denne tidsalder, men også i den kommende. Og Gud la alle ting under hans føtter, og han gav ham til menigheten som hode over alle ting. Menigheten som er hans kropp, fylden av ham som fyller alt i alle. Halleluja! Herlige ord, veldig opplysende ord om Fader og Sønnen, hvor nå Gud har lagt alle ting under ham. Lovet være Herren Jesu Kristi Gud og Far. Priset være Herrens hellige navn. På korset så ble Jesu kropp brutt i stykker for vår skyld. Og her ble Jesu egen rettferdighet. Husk, Jesus, han er guddommelig som Gud er guddommelig. Han kom ut ifra Faderen. Han har guddommen i seg som Faderen har guddommen i seg. Og her på korset ble Jesu rettferdige og guddommelige blod utspilt for all verdens synd, for at vi skulle få fred med Gud. Og det hele er profetert på forhånd. Bibelen, når vi leser Guds ord, så taler den om Kristus Jesus. Vi kan se denne røde tråden helt ifra Gamle Testamentet og helt ut til Nye Testamentet. Det er en rød tråd som går gjennom hele Bibelen som handler om Sønnen, om Jesus Kristus. Og det er et spesielt skriftsted i Gamle Testamentet som taler spesielt klart om Jesu død på korset, graven og oppstandelsene. Og det er profeten Jesaja, kapittel 53. Priset være Herrens hellige navn. Vi skal slå opp der, venner, i Jesu navn. Og så skal vi lese litt her, så vi legger en føring videre. Jesaja 53. Og da vil jeg da lese ifra vers 4-12 i Jesu navn. Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Her er det snakk om Jesus i Gamle Testamentet. Det var våre smerter han bar, mens vi regnet ham som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vill som sauer, vi vendte oss hver til sin vei. Misgjerningen, som vi alle var skyldige, la Gud på ham. Han ble mishandlet og fornedret. Likevel så åpnet han ikke sin munn. Lik et lam ble han ledet bort for å slaktes.
Slik en sau tier mens den klippes, åpnet han ikke sin munn. Ved trengsel og dom så ble han tatt bort. Men da han ble revet bort fra de levendes lam, hvem i hans slektsledd la merke til at han ble rammet for mitt folks synders skyld? Han gav ham hans grav blant ugudelige, men hos den rik var han i sin død. For han hadde ikke gjort noen voldsgjerning, og det var heller ikke noe svik i hans munn. Men det behaget Gud å knuse ham. Han slo ham med sykdom. Ved at du gjorde hans sjel til skyldoffer, så skal han også få se etterkommere. Og han får mange dager. Det Herren Gud har behag i, har fremgang i hans hånd. Fordi hans sjel har litt, skal han se det og mettes. Ved at de kjenner ham, skal min rettferdige tjener rettferdig gjøre mange, for han har båret deres misgjerninger på seg. Derfor skal jeg gi ham de mange til del, sier Gud, og han skal få de sterke som bytte. For han utøste sin sjel like inn til døden, og han ble regnet blant overtredere. Han bar manges synd på seg, og han gikk i forbønn for lovbrytere. Vi ser Jesu rolle som prest. Den startet allerede på jorden, før Jesu sin død på korset. Hvor Jesus også der gikk i forbønn for blant annet disiplene. Når Jesus talte til Peter, så sa han at han hadde bedt til Gud om at Peters tro ikke måtte svikte. Og vi ser denne mellommannsaktige rolle som Jesus allerede her har. Men Jesus var jo mer enn bare prest, og han er mer enn bare prest. Han er selve soningen innenfor Gud. Han er Guds lam. Her i Jesaja 53 så ser vi Jesus Kristus, Gudesønnen, som blir slått av sin Gud og far for våre synders skyld. Den straffen som vi alle skulle hatt, den tar Jesus, Guds sønn, på seg. Det var ikke Gud som sonet for våre synder på korset, men det var Guds sønn. Straffen som vi skulle hatt, all Guds frede, den rammet Guds sønn for vår skyld. Derfor har også Gud gitt ham det navnet som er over alle andre navn, fordi han var villig til å gå denne veien. Sønnen er vårt offerlam, som ble slaktet ifra før verdens grunnvoll ble lagt. Det lærer Åpenbaringens bok for oss, den som er kjent i Bibelen, og leser litt, så ser vi at det, her står det. Jesus, han var utvalgt til å bære bort all verdens synd, og til å forsone hele verden tilbake til Gud, ifra før verden ble til. Men Jesus er mer enn Guds offerlam. Hans rolle strekker seg nå inn i evigheten. For etter hans oppstandelse ifra de døde, da ble han herliggjort av Gud i himmelen. Og han fikk tilbake den herlighet som sønnen hadde hos Gud helt i forbegynnelsen av. Og her ble Jesus nå innsatt til en helt ny rolle av Gud. En rolle han skal bære, som det står, i all evighet på våre vegne. For Jesus, han er nå vår prest i himmelen, fremfor den allmektige Gud og far til alle. Og venner, dette er så viktig å forstå og se, så vi kan se soningen, så vi kan se forlikelsen vi har med Jesus Kristus, vår enhet med Jesus, hvor vi da lever som en del av Kristi legeme, hvor vi da har hans rettferdighet, og hvor vi da er ikledd Kristus. For det er kun i Kristus at vi er rettferdiggjort innenfor Gud ved tro. Bibelen lærer oss om en prest i Det gamle testamentet på Abrahams tid. Dette var en prest som heter Melkisedek. Og denne prest, han er et bilde på den prestetjenesten som Jesus selv skulle få på våre vegne. La oss lese litt her, så vi bare danner et grunnlag videre i det som kommer nå, i Jesu navn. Jeg skal slå opp her da i Hebreerbrevet,
kapittel 7. Halleluja. Priser deg, Herre. Halleluja. Jeg kan kjenne Herren er i dette. Priset være Herrens hellige navn. Takk for din ånd, Herre. Bare leder oss videre inn i det som kommer, Herre. I Jesu navn. Hebreerbrevet kapittel 7. Og jeg vil ta og lese vers 1-3 der. I Jesu navn. For denne Melkisedek, konge i Salem, prest for den høyeste Gud, han møtte Abraham og velsignet ham. Da Abraham kom tilbake etter å ha nedkjempet kongene. Til ham gav også Abraham tiende av alt. Navnet hans kan for det første forklares som rettferdighetens konge. Her kommer Jesus også inn da. Han er jo rettferdighetens konge. Og så Salems konge, som da betyr fredens konge. Det er også et bilde på Kristus. Fredens konge. Han var uten far, uten mor og uten slektstavle. Hans dager hadde ingen begynnelse, og hans liv hadde ingen avslutning. Men han er blitt gjort lik Guds sønn, som alltid er prest. Her ser vi Melkisedek i dette bildet på Kristus. Så er han gjort lik Guds sønn, som alltid er prest. Her ser vi et bilde på det som skulle komme etter Jesu oppstandelse ifra de døde. Hvor Jesus nå har blitt til en garantist for en ny og bedre pakt i sitt blod ved troen. For Jesus utfylte to roller. Det ene er som Guds offerlam, vår rettferdighet. Og den andre er nå som prest for oss, fremfor Gud til evig tid. Og la oss lese litt mer her fra Hebreerbrevet 7. Med det samme jeg er her. I Jesu navn. Halleluja. Priset være Herrens navn. Hvis vi leser nå Hebreerbrevet 7, vers 14-19. Jeg vil lese det. Der står det. For det er kjent at vår Herre er oppstått i Juda, og til denne stammen sa ikke Moses noe om et prestedømme. Det blir enda mer overveldende tydelig hvis det oppstår en annen prest i likhet med Melkisedek. Og det er en som ikke er kommet etter noen lov om kjødelig avstamning, men etter kraften av et uforgjengelig liv, altså et evig liv. For Gud vitner, du er prest til evig tid etter Melkisedeks ordning. På den ene siden skjer det en opphevelse av det tidligere budet på grunn av dets skrøpelighet og ubrukelighet. For loven førte ikke noe til fullkommenhet, men et bedre håp føres inn, og ved dette så kan vi komme nær til Gud. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Her vitner Gud om en ny prest etter samme ordning som Melkisedek på Abrahams tid. Men denne nye prest, han er større enn han som var på Abrahams tid. For denne nye prest som er innsatt av Gud, han er prest til evig tid i kraft av et uforgjengelig, altså et evig en evig ånd. Og her er Jesus i dag som prest i himmelen på våre vegne. Amen. Ved Jesu Kristi sonoffer, ved blodet på korset, hvor vi nå korsfestes med ham, og hvor vi ved troen på hans navn begraves med ham i dåpen til døden, som Romerbrevet 6 lærer oss, og ved hans oppstandelse, hvor vi nå oppstår med ham i dåpens grav, og hvor vi da blir satt med ham i himmelen i Kristus Jesus. Her er vi nå som før var fremmede for livet Gud, nå kommet nær til Gud ved Jesus Kristus. Vi er rettferdiggjorte i Kristi offer på korset, og vi er forenet med ham, ett med ham, og vi er nå en del av hans legeme i troen på hans navn. Det evige livet, venner, det er å kjenne Gud, og ham som Gud sendte,
Jesus Kristus, Guds sønn. Dette er Guds ord helt klar på. Og dette sa Jesus i sin ypperste prestlige bønn, rett før sin død på korset. Her la han så føringen også til det som skulle komme, da etter hans oppstandelse, hvor han da ble herliggjort i himmelen, hvor han med sin egen kropp banet en ny og levende vei inn i det aller helligste, inn til selve tronrommet, til Gud i himmelen. For Jesus har blitt vår garantist ved at Jesus ble innsatt som vår prest av Gud etter Melkisedeks ordning. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Og Johannes 17, jeg bare tar med det før jeg går videre her, så vi bygger alt på skriftens fundament. Johannes kapittel 17. Her er da Jesus sin øverste prestlige bønn. Jeg skal ta med litt av dette her nå, i Jesu navn, så vi ser denne føringen som Jesus la videre i skriften, og det som vi skal undervise om her i Jesu navn. Johannes 17, vers 1-3, så sier han: Gud, timen er kommet. Herliggjør din sønn, for at din sønn også kan herliggjøre deg. Slik som du har gitt sønnen makt over alle mennesker, for at han skulle gi evig liv til alle dem som du har gitt til ham. Dette er det evige livet, at de kjenner deg, Gud, den eneste sanne Gud, og Jesus Kristus, ham som du har utsendt. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Her sier Jesus at dette er det evige livet, at de kjenner deg, Fader, den eneste sanne Gud, og Jesus Kristus, din sønn, han som du, Gud, har utsendt. Og i linjene i denne bønnen så poengterer Jesus en rolle hvor han selv snart skulle fremstå som en mellommann mellom Gud og mennesket. For livet som er i Gud, har Gud gitt å være i sin egen sønn, som er vår soning og vår rettferdighet og mellommann mellom Gud og menneske. Venner, sønnen er ikke bare vår soning, men han er også vår evige prest i himmelen, frempå sin Gud og far i dag. En sann tro i ånden, det er forståelsen av Guds verk i Kristus Jesus. Halleluja! Og når vi ser Guds verk i Kristus Jesus, da kjenner vi åndens fylde. Halleluja! Guds fred som floden gjennom vår sjel. Og vi kjenner at vi blir satt ut i fullkommen frihet i Kristus Jesus. Kraften er i forsoningen. Kraften er i blodet. Kraften er i oppstandelsen, hvor vi nå blir satt med Kristus Jesus i himmelen. Priset være Gud og lammet. Og for at åndens kraft skal virke i oss ved troen, så må vi se og forstå hensikten i troen på Guds verk i Kristus Jesus. Læren om Jesu øverste prest i rolle er noe av det viktigste, venner, vi kan ta til oss. For her virker ånden ved troen på Guds sønn og det verket som sønnen gjorde for oss på korset. Gud, halleluja, skal ha all ære alene, for alt er til Guds ære. Sønnen selv også, står det, han er til Guds ære. Og sønnen ærer alltid sin far. Og Jesus Kristus, Guds sønn, han æres igjen av sin far og Gud. For sønnen, han søker aldri sitt eget, men han søker alltid Guds vilje. Og han gjør alltid sin fars vilje og hans gjerninger. Halleluja. Johannes kapittel 6, Jesu navn. Vi slår opp der. Her sier Jesus noen ord som er verdt å ta med seg. Og vers 37-38 vil jeg da lese her. Priset være Herrens hellige navn. Der sier Jesus: For jeg er kommet ned fra himmelen, ikke
for å gjøre min egen vilje, men Guds vilje som har sendt meg. Dette er fars vilje, han som sendte meg. At av alt det han har gitt meg, så skal jeg ikke miste noe. Men jeg skal oppreise det på den siste dag. Halleluja. Sønnen ble sendt av Gud. Sønnen sendte ikke seg selv som Gud, men Gud sendte sin sønn, den enbårne. Sønnen er herliggjort av sin far og Gud, og han utfører alltid sin fars vilje. Når Jesus ble reist opp av de døde av Gud, så dro han hjem til sin far og til sin Gud for å herliggjøres med den herlighet som han hadde hos ham før verden ble til. Johannes 17,5, der sier jo Jesus, der sier Herren, og nå, far, herliggjør meg hos deg selv med den herlighet som jeg hadde hos deg før verden ble til. Halleluja. Jesus, han var til ifra begynnelsen av Guds verk. Han er det førstefødte som er før alt det skapte, står det i Bibelen. Så Jesus er noe av det første Gud gjorde. Han er en enbårne, som betyr den eneste. Han kommer direkte ut av Gud. Ingen har en slik rolle i det guddommelige som Jesus har. Ingen har en slik nærhet som det Jesus har til Gud. Det finnes ikke. Det er umulig. For Jesus, han er født ut av Gud. Han kommer ut ifra Gud. Han har guddommelig liv som Gud har guddommelig liv. Maria, som møtte Jesus ved graven etter Jesus oppstandelse, hun ville gjerne, hun ble helt oppøset, og hun ble av glede, og hun ville gjerne ta på Jesus. Men her stoppet Jesus henne, fordi han var ennå ikke herliggjort hos sin Gud og far. Johannes 20,17. Jeg bare leser det verset der i Jesu navn. Halleluja. Priset være Herrens navn. Og der står det, vet du, Johannes 20,17. Og her har Maria. Maria trodde jo først det var gartneren, inntil Jesus talte til henne. Og da sa hun, Rabuni, sa hun. Halleluja, som betyr mester. Og du kan tenke deg den sorgen de hadde når Jesus gikk bort, for de skjønte jo ikke Jesu ord fullt ut, at han var oppstandelsen, og at han skulle stå opp. Det var sorg, og denne sorgen ble nå gjort til glede når Maria fikk se Jesus Kristus. Og her sier hun da, her sier Jesus til henne i vers 17 her, så sier Jesus, ikke rør meg, for jeg har ennå ikke fart opp til min far. Men gå til mine brødre og si til dem, jeg farer opp til min far og deres far, opp til min Gud og til deres Gud. Jesus var ennå ikke faret opp til sin Gud og far. Det urene kunne ikke berøre dette offerlammet. For Jesus, han banet med sin egen hellige kropp en ny og levende vei, like inn i det aller helligste, inn i himmelen, foran Guds trone, ved sin oppstandelse ifra de døde. Og her startet jo også Jesu sin øversteprestlige rolle fremfor Gud. Hebreerbrevet kapittel 10, vi skal slå opp der, i Jesu navn. Priset være Herrens navn. Halleluja. Hebreerbrevet 10, og jeg vil lese vers 19-22. Skal vi da lese i Jesu navn. Derfor, søsken, har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen ved Jesu blod. Vi har en ny og levende vei som han har innviet for oss gjennom forhenget, det vil si hans kropp. Og siden vi har en øverste prest over Guds hus, så la oss nå komme nær med sannferdig hjerte i troens fulle visshet
etter at vi har fått våre hjerter overstenket, og på den måten blitt renset fra en ond samvittighet, og også fått våre kropper vasket med rent vann. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Dette er dype ord, og vi trenger også å se læren i en helhet i Guds ord. Ved troen på korset så ble vi korsfestet med Kristus. Hans blod renset oss ifra alle våre synder. Og ved dåpen til døden er vi gravlagt med ham i tro, i vann. Vi er renset i troens rene vann. Og deres er vi født av vann og ånd i vår oppstandelse med ham ifra dåpens grav. Og her ble vi omskjært med Kristi egen omskjærelse, sier Paulus. Og det er å gravleggelse av det gamle mennesket ved tro. Dette er Bibelen veldig tydelig på. Kolosserbrevet kapittel 2. Jeg skal slå opp der i Jesu navn. Så vi kan lese Paulus sine egne ord i Jesu navn om det som omhandler Kristi omskjærelse. Og Kolosserbrevet 2, vers 11-12 vil jeg da lese. I ham, altså i Kristus, i ham, så blir dere også omskåret med en omskjærelse som ikke er gjort med hender. Ved at kjøttets syndelegeme ble gravlagt ved Kristi omskjærelse. Da dere ble begravd med ham i dåpen, og i dåpen så ble dere også oppreist med ham ved troen på Guds makt. Han som oppreiste ham ifra de døde. Her sier Paulus, vi ble begravd med ham i dåpen. Og i den ble dere også oppreist med ham ved troen på Guds makt. Det er troen som frelser oss. Men dette er troen på Guds makt etter Guds ordning. Og Paulus forklarer oss viktigheten av denne oppstandelsen ifra dåpens grav i Efeserbrevet kapittel 2. For her blir vi nå oppreist med ham, og vi blir satt med ham i himmelen, i Kristus Jesus. Efeserbrevet kapittel 2, vers 4-6, der sier Paulus, men Gud er rik på miskunn, sier han, og på grunn av sin store kjærlighet som han elsket oss med, gjorde han oss levende sammen med Kristus, da vi var døde i overtredelsene. Og så sier han videre, av nåde er dere frelst. Han oppreiste oss sammen med ham, og satte oss sammen med ham i den himmelske verden i Kristus Jesus. Halleluja! Paulus sier at vi ble levendegjort med Kristus Jesus, og satt med ham i himmelen, i det vi ble oppreist med ham. Og for å bli oppreist med Jesus, så må vi først gravlegges, så Kristi omskjærelse ved troen kan bli oss til del. Dette er bibelsk fundament, og dette er sannhet i Kristus. Forhenget som atskilte menneskene ifra Gud, det ble tatt bort ved vår mellommann Jesus sin død. Dette skjedde i brytningsperioden, i det Jesus oppgav ånden på korset. For her på korset, venner, når Jesus ropte ut, det er fullbrakt, da var soningen ved blodet gjort. Da hadde Jesus sonet for all verdens synd. Halleluja! Men rettferdiggjørelsen, den gikk gjennom graven, og etter at Jesus ble oppreist ifra de døde, da ble vi rettferdiggjort innenfor Gud. For da ble Jesus herliggjort av Faderen. Og her startet da Jesus sin ypperste prestlige rolle som mellommann mellom Gud og menneske. Derfor må vi også dø med ham på korset. Og vi må gravlegges med ham i dåpen til døden. Og vi må reises opp med ham for å bli satt med ham i himmelen. Her blir vi herliggjort i Kristus. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Matteus evangelium, jeg vil bare ta opp med dette her, så jeg bare bygger videre på et sunt fundament i Guds ord. Og vi går til slutten av Matteus evangelium, til vers 27.
Det er jo her Jesus henger på korset. Vers 50-53. Sterke ord, dype ord, som gir en føring på det som kommer videre. Jesus, han dro jo ned til døden og dødsrykket, står det. Og han forkynte da for fangene som satt i varetekt. Og her tømte han jo også Abrahams kjød. Han reiser, i det han ble reist opp ifra Gud, ifra døden, så dro han alle med seg. De rettferdige som fylte Abrahams kjød, som er paradis, nede i dødsrykket. Men det får være en annen tale. Her har vi Jesus i Matteus 27, 50-53, hvor Jesus nå dør på korset. Jesus ropte igjen med høy stemme, og han oppgav ånden. Og se, forhenget i tempelet, revnet i to, fra øverst til nederst, og jorden den skalv, og fjellene de revnet. Og gravene ble åpnet, halleluja, her ser vi oppstandelseskraften virksom. Gravene ble åpnet, og mange av de hellige som var innsovnet, de fikk sine kropper oppreist. De kom ut av gravene, men dette var da etter Jesus, etter Jesu oppstandelse. Og de gikk inn i den hellige byen, og de viste seg for mange. Amen, halleluja. Her ser vi kraften i oppstandelsen demonstrert. For det var først etter oppstandelsen, hvor Jesus ble herliggjort, at forsoningen tredde i kraft. For uten oppstandelsen, så er vi fremdeles i våre synder, lærer Paulus oss. 1. Korinterbrev, kapittel 15. Jeg skal slå opp der, Jesu navn. Og vi leser da vers 17-18 her i Jesu navn. Amen. Hvis Kristus ikke er oppstått, er troen deres til ingen nytte. Dere er fortsatt i deres synder. Da er også de som har sovnet inn i Kristus gått fortapt. Hvis det bare er i dette livet vi har satt vår håp til Kristus, da er vi de ynkleste av alle mennesker. Jeg tok med vers 19 der også. Det er mange som ikke forstår dette med oppstandelsen. De ser gjerne blodet på korset, men de forstår ikke at vi herliggjøres i Kristus etter oppstandelsen. Derfor har Gud også innsatt dåpen, hvor vi likestilles med en død som er lik Jesu død på korset, og en grav som er lik hans, og en oppstandelse som er lik hans. Her forsones vi med Gud i troen på Guds makt, som også Kolosserbrevet lærte oss, som vi var inne på. Jeg må bare ta litt mer om dette, for dette med oppstandelsen er så viktig å se og forstå. Paulus, han forklarer oss en del om dette her i Romerbrevet 6. Jeg skal slå opp der i Jesu navn. Romerbrevet kapittel 6. Halleluja. Priset være Herrens navn. Og jeg leser der vers 4-7. Vi ble altså begravd med Kristus ved dåpen til døden. For at det slik som Kristus ble oppreist fra de døde ved Faderens herlighet, skal også vi vandre i et nytt liv. For hvis vi er blitt forenet med ham i likhet med hans død, da skal vi også bli det ved oppstandelsen. Vi vet at vårt gamle menneske ble korsfestet med ham for at det syndelegeme skulle bli fratatt sin makt, så vi ikke lenger skulle være slaver under synden. For den som er død er rettferdiggjort ifra synden. Halleluja. Vi er forenet med Jesus i hans død på korset, ved hans begravelse og hans oppstandelse. Her er vår forsoning med Gud i troen, sier Paulus. Og i Filipperbrevet kapittel 3, sterke vers, vers 10-11, her forteller Paulus oss en hemmelighet. Her sier Paulus, for at jeg skal kjenne ham, altså Jesus, at jeg skal kjenne ham og kraften av hans oppstandelse, og samfunnet med hans lidelser,
ved at jeg blir likedannet med hans død, om jeg bare kunne nå frem til oppstandelsen ifra de døde. Likedannet med hans død, det er korset, graven og oppstandelsen. For uten oppstandelsen så kan vi ikke herliggjøres av Gud i Kristus Jesus. For uten oppstandelsen så kan vi ikke settes med Kristus i det himmelske, som Paulus lærer oss i Efeserbrevet kapittel 2. For uten oppstandelsen, sier Paulus, så er dere fremdeles i deres synder. Hvorfor? For i forsoningen handler det ikke bare om korset, men også om graven og oppstandelsen. Venner, hør hva jeg sier, hør apostlenes lære. Peter skjønte dette. Han forsto forsoningen. Han visste at det gamle mennesket måtte begraves for å kunne oppstå ved troen på Guds verk til selve livet. På pinseaftens dag, når den hellige ånd kom til jorden, så ropte Peter ut det nye budskapet til frelse for alle dem som tror. For menneskene rundt Peter, de kom i syndenød under åndens kraft. Og de ropte ut til Peter, hva skal vi gjøre for å bli frelst? Da svarte Peter dem like ut. Peter talte til dem om Kristus. Han forkynte dem evangeliet. Samme evangeliet som han også skulle forkynne for de første hedningene som ble frelst. For det var ikke Paulus som først forkynte for hedningene. Det var Peter, når han dro til Kolenneus. Så det er ikke noe forskjell på frelsens vei for de jødetroende og for de hedningekristne. Romerbrevet 10,12 bekrefter jo også dette. For der står jo, det er ingen forskjell på jøde og grekere. For han er den samme Herre over alle. Han er rik nok for alle som kaller på ham. Når Peter sto frem for den romerske hedningen, den første som ble frelst, og høvdesmannen, altså den første som ble frelst av hedningene, og høvdesmannen, så vi kan lese om i apostlenes gjerninger, så forkynte han den sanne veien til frelse, som han også forkynte til dem på pinseaftens store dag. Og hva var det Peter forkynte for dem, når de ropte ut i åndens sterke nærvær? De ropte ut til Peter, hva skal vi gjøre for å bli frelst? Halleluja! Apostlenes gjerninger, kapittel 2, og vers 37-38. Her sier da Peter. Da de hørte dette, stakk de dem i hjertet, og de sa til Peter og de andre apostlene, «Menn og brødre, hva skal vi gjøre for å bli frelste?» Da sa Peter til dem, «Omvend dere, og en hver av dere, la seg døpe til Jesu Kristi navn, til syndenes tilgivelse, og da skal dere få den hellige ånds gave.» Halleluja! Her er Bibelens første henvisning i veien inn til frelsen i Kristus Jesus. Jeg må si, jeg har måttet nullstille sinnet mitt så mange ganger etter ordet. For jeg har vokst opp i lærer som har vist meg andre veier til frelse enn det som Guds ord viser meg. Og jeg måtte erkjenne underveis at det er mye bedrag der ute, som også kommer gjennom kirkefedre. Demoniske læresetninger har preget så mye av kirkehistorien. De gikk bort ifra apostlenes lære, og de begynte å følge en annen Jesus i en annen ånd. Vekkelsen forsvant, kraften forsvant. For veien til frelsen er gjennom korset, graven og oppstandelsen. Vi må ikles Kristus Jesus for å bli frelst. For uten oppstandelsen så er vi jo fremdeles i våre synder, sier Paulus. For når vi oppstår med Kristus ifra graven, da herliggjøres vi i Kristus Jesus av Gud. Og her setter Gud oss i himmelen i Kristus Jesus. Da er vi ved troen ikledd Kristus Jesus. Galaterbrevet kapittel 3,
Vers 26-27 sier jo, for dere er alle Guds barn ved troen på Kristus Jesus. For hver og en av dere som ble døpt til Kristus, har ikledd dere Kristus. Vi er født av vann og ånd, helt nye skapninger, og vi er oppreist i ham til livet i Gud. Ingen kan komme inn i himmelen uten at vi forlikes med Jesus i en sann forsoning, og det inkluderer korset, graven og oppstandelsen. Her blir vi født på nytt av vann og ånd. På korset renses vi for synd ved blodet. I graven så gravlegger vi det gamle mennesket. Og i oppstandelsen fra graven er vi nå født på nytt av vann og ånd. For det som er født av kjøtt, sier Jesus, det må dø på korset og gravlegges. Jesus forklarer dette for oss i Johannes evangelium kapittel 3. Vi slår opp der i Jesu navn. Johannes 3 og vers 5-6. Og lytt veldig nøye hva Herren sier her. Sannelig, sannelig, sier jeg deg. Den som ikke blir født av vann og ånd, han kan ikke komme inn i Guds rike. For det som er født av kjøttet er kjøtt, og det som er født av ånden er ånd. For å komme inn i Guds rike, så må vi ha Kristi omskjærelse, som Paulus også taler om i Kolosserbrevet kapittel 2. I oppstandelsen fra graven blir vi herliggjort i Kristus Jesus, som han ble herliggjort av Gud etter sin oppstandelse fra de døde. Derfor, venner, er vanndåpen av tro så viktig for våre liv, for uten oppstandelsen så er vi fremdeles i våre synder. Jesus, vår Herre, ble reist opp av Gud fra de døde. Han var nå menneskesønnen etter sin oppstandelse i kjødet. For Jesus har blitt Herre kommet til jord i kjøtt og blod. Han oppfylte loven og profetene på seg selv. Det måtte ham for at han skulle bli arving til alle ting i troens nye pakt som er i hans blod. Slektslinjen til Jesus var viktig. Den var det profetiske ords oppfyllelse. Jesus ble menneskesønnen, kommet til jord i kjøtt og blod, og det er også vår bekjennelse. For den som ikke bekjenner Jesus Kristus, kommet til jord og kjøtt og blod, det er antikristen, står det. For vi bekjenner ham, kommet til jord i kjøtt og blod. Ånden er ikke i blodet, men sjelen, den er tilknyttet blodet, lærer Guds ord oss. Blodet følger eieren av kroppen, og Jesus sin egen kropp, den var av Davids slektslinje. Det måtte den være, for at Jesus skulle oppfylle loven og profetene på seg selv. Hvorfor? Jo, for paktene og løftene, de tilhørte jødefolket. Derfor måtte frelsen også komme ut ifra jødene. Jesus sier også dette i Johannes kapittel 4 til den samaritanske kvinnen med brønnen. Johannes 4, vers 22. Dere tilber det dere ikke kjenner. Vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer ifra jødene. Jesus utspilte sitt eget guddommelige blod i kraft av en evig ånd. Han var lyteløs, altså helt uten synd og feil. Det perfekte rene offer. Det er det som gjør Jesu blod hellig. Han var ren, hellig og guddommelig. Og han er nå blitt vår mellommann mellom Gud og mennesker. Hebreerbrevet kapittel 9. Vi skal slå opp der i Jesu navn. Halleluja. Priset være Herrens hellige navn. Takk, Herre Jesus, for at du er med oss, far. Takk for at du viser oss, Herre, veien. Den veien som er i deg, gjennom skriften her, Herre. Lovet være Gud og Lammet, i Jesu navn. Hebreerbrevet kapittel 9, vers 11-15. Her står det. Men Kristus kom som øverste prest for de kommende goder, og han gikk gjennom det større og mer fullkomne telt, det som ikke er gjort med hender, det vil si som ikke er av denne skapningen, ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod, så gikk han inn i det aller helligste, en gang for alle, og han fant en evig forløsning.
Foran blodet av okser og bukker og asken av en kvige helliger til kjødets renhet når det blir stenket på det urene. Hvor mye mer skal ikke da Kristi blod, han som ved en evig ånd bar seg selv frem uten feil for Gud? Rense deres samvittighet fra døde gjerninger, så dere kan tjene den levende Gud. Derfor er han den nye paktens mellommann, ved den død som fant sted til forløsning fra overtredelsene under den første pakt, slik at de som er kalt kan få oppfylt løftet om den evige arven. Halleluja! Sønnen bar sitt eget blod fremfor Gud i kraft av en evig guddommelig ånd. Og her inntok Jesus sin neste oppgave som vår øverste prest innenfor den høyeste Gud. Kristus er vår rettferdighet, og han er vår mellommann, jøden Jesus Kristus, etter Davids slektslinje i det kjødelige. Og Kristus, han var jo hos Gud ifra begynnelsen i det åndelige. I 1. Timoteus brev, kapittel 2, 5, der står det, 1. Timoteus 2, 5, det er én Gud, og det er en mellommann mellom Gud og mennesker, mennesket Kristus Jesus. Altså, sønnen, han er mellommann mellom Gud og mennesker. Og i sin kjødelige arv fra Davids slektslinje, så uttales han som mennesket Kristus Jesus. Jesus ble det sanne offer som skulle virke i en ny og evig pakt i blodet, og ved troen på hans navn. Og til ham skulle alle hedningene sette sitt håp. Han ble mellommann for mange, står det, innenfor sin Gud og far, i en helt ny rolle som vår prest i himmelen innenfor Gud. Dette står i Galaterbrevet kapittel 3, vers 20. Der står det at en mellommann er ikke en mellommann bare for én, men Gud er én. Gud er én alene, står det, og sønnen er én alene. Og han har blitt vår mellommann mellom Gud og mennesker. Sønnen og Faderen er ett, men de er ikke én og samme. Hvis ikke, så kunne ikke sønnen gått mellom oss og Gud som prest og mellommann mellom den ene Gud og mennesker, står det. Dette er så viktig å se og forstå, så soningen kan bli til oss til del i Kristus Jesus, Guds sønn. For soningen er i sønnen. Sønnen er mellommann, og i hans blod og ved troen på hans navn så har vi nå fått liv i Gud. Halleluja! Sønnen, han er guddommelig som Gud er guddommelig. Derfor kunne han i kraft av en evig ånd forsone oss tilbake til Gud. Gud er én, og han har gjort sin sønn til Herre over alle ting. Priset være Herrens hellige navn. La oss lese litt videre her. 1. Korinterbrev, i Jesu navn. Og kapittel 8 blir det da. 1. Korinterbrev, kapittel 8, vers 4-6. Der taler Paulus litt om dette. Når det er spørsmål om å spise av kjøtt som er offret til avguder, så vet vi altså at det ikke finnes noe avgud i denne verden, og at det ikke finnes noen annen Gud enn den ene. For selv om det er noe så kalles guder, enten det er i himmelen eller på jorden, siden det er mange guder og mange herrer, så er det likevel for oss bare én Gud, vår Fader. Alle ting er av ham, og vi er til for Faderen. Og det er én Herre, Jesus Kristus. Alle ting er ved ham, og vi lever ved ham. Altså, Gud har jo skapt alle ting ved Jesus Kristus, og vi lever vårt liv for Gud ved Jesus Kristus. Halleluja! Det er bare én Gud, Faderen, sier Paulus, og sønnen som er i Faderens favn. Han har Gud gjort til Herre. Ved ham er alle ting, for Gud skapte verden ved sin sønn. Og vi er til ved sønnen, sier Paulus, for vi er ett med Jesus som han er ett med Gud. Og i ham, Guds sønn, har vi nå samfunn med ham som vi er til for, og det er Gud.
Priset være Herrens hellige navn. Sønnen er lammet som ble slaktet før verdens grunnvoll ble lagt. Sønnen er mellommann mellom Gud og mennesker. Og vi kommer til Gud ved Jesus Kristus. Guds sønn i vår svakhet. For sønnen selv, han går selv i forbønn for oss fremfor Gud den allmektige. Vi skal slå opp Hebreerbrevet kapittel 7 igjen. Priset være Herrens hellige navn. Jeg anbefaler alle å lese nøye gjennom Hebreerbrevet kapittel 7 spesielt. Det gir oss et veldig fint bilde av Jesu øversteprestlige rolle. Og Hebreerbrevet 7, og da skal jeg fortsette der i vers 24-26. Skal jeg lese der da. Men fordi sønnen forblir til evig tid, har han et uforgjengelig prestedømme. Derfor har han også makt til å fullkomment frelse dem som kommer til Gud ved ham. Ettersom han alltid lever for å gå i forbønn for dem fremfor Gud. For en slik øverste prest måtte vi ha, en som er hellig, uskyldig, ubesmittet, skilt fra syndere og opphøyet over himlene. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Guds sønn, han kom med et evig offer, og det var seg selv han offret. Det fantes ingen annen måte, for det er bare sønnen som er guddommelig, som Gud er guddommelig. For sønnen, han bærer gudelivet i seg selv som Gud, slik Gud selv gjør det. Dette sier jo Jesus selv, for han har fått det guddommelige livet av sin far. Gud har gjort Jesus til den han er. I Johannes evangelium kapittel 5, vers 26, så tydeliggjør Jesus dette for oss. Og han sier der at slik som far har liv i seg selv, altså slik som Gud har det guddommelige liv i seg selv, slik som far har liv i seg selv, har han også gitt sønnen å ha liv i seg selv. Halleluja. Og her ser vi Jesu guddommelighet i Faderen. I det livet han har fått ifra Faderen. I den gamle prestetjeneste så måtte prestene daglig bære frem offer for synder. Men Jesus, som er guddommelig som Gud, han trengte bare å bære frem et eneste offer for evig og alltid. Jeg fortsetter videre i Hebreerbrevet 7. Og jeg vil lese vers 27-28 der, i Jesu navn. Og det står rett under det jeg leste her i stad. Her står det, altså om Jesus. Han trenger ikke bære frem offer daglig, som de andre øverste prestene. Først for sine egne synder, og så for folkets. For dette gjorde han, altså Kristus, en gang for alle, da han offret seg selv. For loven innsetter mennesker med skrøpelighet til øverste prester. Med edens ord, det som kom etter loven. Men det som kom etter loven innsetter sønnen, han som er fullendt til evig tid. Jesus, Guds egen sønn, som er guddommelig som Gud, han er i evige og fullendte offer. I kraft av sitt hellige blod og en evig ånd, så kunne han sone for alle, en gang for alle, i et eneste offer. Jesus sitter som sønnen ved Guds høyre hånd i dag. Han sitter ikke som Gud ved sin egen høyre hånd, men som Guds sønn ved majestetens høyre hånd i det høye, står det. Hebreerbrevet 8, vers 1-2. Der står det om Kristus, vår øverste prest i himmelen. Dette er hovedsaken i det vi sier her. Vi har en slik øverste prest som satte seg ved høyre side av majestetens trone i himmelene. En prest inne i helligdommen, i det sanne tabernaklet, som Herren har reist, og ikke et menneske. Halleluja! Det sanne tabernaklet er reist av Gud, og Gud har innsatt sønnen til prest for oss. Det er så viktig å forstå at det Jesu øverste prest i rolle. Hvis vi ikke forstår dette, og hvis vi ikke ser Jesus som Guds sønn, som en mellommann mellom Gud og menneske,
så har vi heller ingen soning til Gud ved sønnen. For sønnen er alene soningen, og han er nå vår prest i det sanne tabernaklet i himmelen. I dag så lager mennesker et bilde på Jesus som han er Gud alene som Faderen, og at han sitter på tronen som både Fader og Gud. Fordi de sier at sønnen og Faderen er en og samme Gud. Dette er blasfemi, og det er ikke et sant evangelie. Men det er et annet evangelie om en annen Gud enn Faderen, og en annen sønn enn Guds sønn. Sønnen og Faderen er ikke en og samme, men de er ett, tilknyttet til hverandre i samme guddommelige ånd. Dette er en stor forskjell. Jesus er gudesønnen, den enbårne, og han bærer sin herlighet ifra sin fader som gav ham dette guddommelige liv. Han har det forklarte bildet av Gud, av Guds vesen. Jesus gjør Guds gjerninger. Han virker i Guds gjerninger. Han gjør sin fars vilje. Alt det Jesus indikerer og gjør, det gjør han ut fra det som Faderen viser ham. Og det er jo derfor Jesus også omtaler Gud som sin far. For Gud er Jesus sin far og hans opphav. Jesus er guddommelig fordi Gud er hans far. Johannes 1,14, der står det at det ordet som er Jesus. Det står jo også i Johannes kapittel 1 der, så står det at ordet ble kjøtt og tok bolig iblant oss. Og vi så hans herlighet, den herlighet som den enbårne far har fra sin far, full av nåde og sannhet. Bare memorere det riktig opp. Ordet, altså Kristus, ble kjøtt og tok bolig iblant oss. Og vi så hans herlighet, den herlighet som den enbårne har fra sin far, full av nåde og sannhet. Det er det som står der. Og det er Johannes kapittel 1, vers 14. Og Gud har selv innsatt sønnen til sin rolle inn i det himmelske, hvor Jesus i dag fungerer som vår øverste prest, inn og fremfor den levende, sanne Gud. Jesus er vår Herre, han er vår bror og mester, han er vår konge, og han er vårt hode, lærer Paulus oss. Vi priser navnet Jesus, vi ærer navnet Jesus, vi gleder oss i ham og med ham, og vi synger av hjertet til pris for hans hellige navn. Men Gud, står det, skal vi tilbe. For vi er ett med Kristus Jesus. Vi er en enhet med ham. Vi er ett med hans kropp. Han er en del av oss. Vi er forenet med ham i dåpen til døden. Og vi er oppreist med ham til livet. Og vi er satt med ham i himmelen. Og ved ham, ved hans navn, så kommer vi til vår Gud og alles far. Og vi tilber vår Gud med takk ved Jesu navn. Mange mennesker forstår ikke hva det vil si å være ett med Jesu kropp. Vi er lemmer på Kristi legeme, og Jesus vår bror og Herre, han er vårt hode i himmelen som sitter ved Guds høyre hånd. Og her er vi satt med ham i himmelen av Gud. For slik som Gud oppreiste sin egen sønn, slik har han oppreist oss og gitt oss del i det himmelske i Kristus Jesus. Vi er oppreist med Kristus og satt med ham i himmelen, i ånden. Og en dag skal Gud trekke kroppen til sønnen hjem til seg i himmelen. Dette er nå lammets bryllup. På et ord ifra sin far så henter Jesus bruden hjem. Priset være Gud. Vi tilhører Kristus og Gud vår far. Vi er til for Guds skyld ved Jesus Kristus. Vi er til ved Jesus og i ham, ett med ham. Vi er en del av ham i blodpakten på korset og den nye skapningen i oppstandelsen. Jesus sa i Johannes kapittel 17, jeg vil slå opp der i Jesu navn. Halleluja. Vi priser deg, Herre. Johannes 17. Takk, himmelske far, for at du er med oss, far. Takk, far, for at du opplyser våre hjertesøyne, så vi kan se, Fader, så vi kan se ordet av troen, Herre, etter din hellige ånd. Halleluja. Johannes 17, og dette er en del av Jesu øverste prestlige bønn, og vers 21-24.
Her sier da Jesus: «Jeg ber at vi alle må være ett, slik du, far, er i meg, og jeg i deg. At også de må være ett i oss.» Og legg merke til her at Jesus sier at de ikke bare må være ett i ham, men at de må være ett i oss. Vi er ett i Kristus, og i ham så er vi ett med Gud også. At de må være ett i oss, for at verden skal tro at du, Gud, har utsendt meg. Den herlighet du ga meg har jeg gitt til dem, så de skal være ett, slik som vi er ett. Jeg i dem, og du i meg, for at de kan bli gjort fullkommen til ett, og for at verden kan forstå at du har utsendt meg, og at du har elsket dem slik du har elsket meg. Far, jeg vil at også de som du har gitt meg, skal være hos meg der jeg er, og at de kan se min herlighet, den du har gitt meg, for du elsket meg før verden ble grunnlagt.» Altså, at vi kan se Kristi herlighet, den herlighet som Gud har gitt til Kristus, sier Jesus her. Halleluja! Gud har gitt sønnen hans herlighet. Uten Gud så er ikke sønnen. For Gud er opphavet til alle, og han er far til alle. En far, det står for en som noe kommer utifra. Venner, en gang så skal Gud være alt i alle. Da skal også sønnen gi tilbake alt det som Gud gav ham, for at Gud kan være alt i alle, står det. Men sønnen er gitt til å herske, til han lagt alle fiender under sine føtter. Og den siste fienden som skal bli lagt under Jesu føtter, det er døden. Bare la oss lese litt her, så vi bygger på trygt fundament i Guds ord. Halleluja! Igjen så slår jeg opp til Paulus første brev til Korinterne, og vi ser det på kapittel 15, vers 24-28, er det jeg ute etter da, i Jesu navn. Der står det: «Så kommer enden, når sønnen overlater riket til Gud Fader, og han gjør slutt på all makt og all myndighet og alt velde. For sønnen, han må herske, til han har lagt alle fiendene under sine føtter. Den siste fienden som skal bli utslettet er døden. For Gud har lagt alle ting under hans føtter. Men når han sier alle ting er underlagt ham, er det klart at det er Gud som har lagt alle ting under sønnens føtter. Han er unntatt. Nå når alle ting er blitt underordnet ham, så skal også sønnen selv bli underordnet Gud som la alle ting under ham, for at Gud kan bære alt i alle.» Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Gud er en, og sønnen er en. Gud har gitt sønnen alt, og en gang så skal sønnen selv underordne seg sin far og Gud som la alt under ham. Sønnen skal ikke underordne seg selv, men han skal underordne seg sin egen Gud og far. For Faderen, det lærer Guds ord oss ganske tydelig, er også Jesus sin Gud og opphav. Og her i enden skal den ene sanne Gud være alt i alle, også i sin egen sønn, slik han alltid har vært ifra tidenes begynnelse. Den enbårne sønnen, som betyr den eneste, er den eneste som er født direkte ut av Gud. Han ble til av Gud før alt det skapte, står det. Og han fikk Guds herlighet i seg, før verden ble til. Og Gud skapte alle ting ved sin sønn. Det er Gud som skapte verden. Det er Guds kraft som skapte verden. Men sønnen, han utførte. Gud virket gjennom sønnen. Gud skapte verden ved sin sønn. Og vi er ett med Jesus, og jeg er forenet med Gud i ham. Og nå kommer jeg til noe veldig svært viktig som en avslutning her. Det er vårt fellesskap. For Gud har egentlig skapt oss til fellesskap. Og her er vårt fellesskap. Vårt fellesskap er med Gud og hans sønn, Jesus Kristus. 1. Johannes brev kapittel 1,
starter jo med dette fellesskapet. Og i vers 3 der så står det at det vi har sett og hørt, det forkynner vi dere, for at også dere skal ha fellesskap med oss. Vårt fellesskap er med Gud og med hans sønn Jesus Kristus. Et sant fellesskap i en sann lære etter ånden, den ære Gud vår far ved Jesu navn. Det utelukker aldri Gud, for vår fellesskap er ikke bare med sønnen, men med Gud og hans sønn Jesus Kristus. Dette preger også bønnene våre, og vi ber til Gud vår far ved Jesu navn. Derfor sa også Jesus i Johannes kapittel 14, vers 1, der sier han, la ikke deres hjerte bli grepet av frykt. Tro på Gud og tro på meg. Altså, tro på Gud, Jesu far, og på hans sønn, Jesus Kristus. Atskilt som far og sønn i det guddommelige. Altså to stykker. Tro på Gud og tro på meg. Dette vil ikke Satan vite noe av. Han vil ikke at vi skal skille mellom sønnen og faderen, for han vet at soningen er gitt i sønnen alene. I 1. Johannes kapittel 5, vers 11, der sier Johannes, og dette er vitnesbyrdet, at Gud, altså faderen Gud, har gitt oss evig liv, og dette livet er i hans sønn. Derfor tar Satan og planter inn villedende lærer, og han gjør sønnen til Gud og far, for å frarøve Gud hans ære i sønnen, og for å skape en annen forsoning. Slik skaper han en falsk forsoning i en falsk lære. I en slik lære utelukker de da faderen, og de gjør faderen til den samme som sønnen. De er én Gud, sier de. Dette er ikke bibelsk i det hele tatt. Men dette er en annen Jesus og en annen ånd enn Bibelens Kristus. For et feil budskap, et feil fellesskap, det utelukker Gud, og de bruker navnet Jesus som vår Gud og far. De har ikke fellesskap med Gud og hans sønn, Jesus Kristus. Men de ser på sønnen som den samme som Gud. Og kun da så lager de et fellesskap med sønnen. Dette er en annen forsoning enn den forsoningen og enhet vi har med Gud i sønnen. Og sønnen i dag er vår prest innenfor det levende Gud. Dette er en annen ånd enn den ånd som bekjenner Jesus Kristus, sendt av Gud i kjøtt og blod, og innsatt til Herre av Gud den høyeste. Gud sendte ikke seg selv til jorden, men han gav oss sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham skulle få evig liv, og for at vi skulle få fellesskap med ham og hans sønn, Jesus Kristus. Mange venner godtar i dag en annen Kristus enn sønnen. De godtar en annen ånd, sier Paulus, og de kan leve med dem. Det er det verste, de kan leve med dem. For de kjenner ikke ham, den høyeste majestet og Gud og far. For de ærer ikke Gud vår far som Gud ved Jesus Kristus. 2. Korinterbrev 11, jeg vil bare lese der, Jesu navn. Halleluja. Priset være Herrens hellige navn. Vi trenger oss å se disse tingene her, forstå disse tingene her, så vi kan skille i alle de lærerne som er her ute i dag. For mange ånder har gått ut, slike som ikke bekjenner Jesus Kristus som Herre kommet til jord i kjøtt og blod, som ikke ser Jesus Kristus etter Davids slektslinje, og den viktigheten som er rundt dette, som jeg også har vært inne på litt. 2. Korinterbrev kapittel 11, vers 4, der sier Paulus, men jeg frykter at slik slangen, nei, for om den som kommer, forkynner en annen Jesus, som vi ikke har forkynt, eller om dere får en annen ånd, som dere ikke har fått før, eller et annet evangelie, som dere ikke har godkjent før, da kan dere så gjerne leve med det. Paulus forkynte en Gud og far til alle, og en Herre og en sønn til den evige Gud og far, som Gud har innsatt, og som Gud har gitt det navnet som er over alle andre navn. Og ved Jesus Kristus lever vi våre liv for Gud, vår far. For Gud, han er også sønnen sin Gud. Vi er alle til for Gud,
også sønnen som vi lever ved, er til for Gud. Første Korinterbrev, som jeg er inne på i stad, sier jo så er det for oss bare en Gud, Faderen. Av ham er alle ting, og vi er til for Gud. Og det er bare en Herre, Jesus Kristus. Ved ham er alle ting, og vi er til ved ham. Ved Jesus ble alt skapt av Gud. Og vi er til ved Jesus for Gud. Derfor er vårt fellesskap med Gud og hans sønn, Jesus Kristus. Og derfor tilber vi vår Gud med takk ved Jesu navn. For vi er til for Gud ved Jesus Kristus. Vi er forenet med Jesus. Vi er ett med Jesus. Vi er en del av hans kropp. Og han er vårt hode, hodet til kroppen, som sitter i himmelen. Derfor sier Paulus også i Kolosserbrevet 3, vers 17, «Hva dere enn gjør i ord eller i gjerning, gjør alt i Herren Jesu navn, og takk ut Faderen ved ham.» Halleluja! Priset være Herrens navn. Vår Gud er en, og hans sønn er en, og vi er forenet med Gud, vår far, i hans sønn, i en ånd. Det er den hellige ånd. I Kristus og ved ham har vi nå fått barnekår hos Gud. Vi har fått ånden som pant i våre hjerter. Kristus er vår bror og prest innenfor vår Gud. Priset være Gud og lammet. Jeg går inn til en avslutning her. Jeg kjenner at jeg begynner å bli forløst i min ånd. Og jeg vil avslutte det med Paulus sine ord. Så kan dere grunne litt på det også. Halleluja. Priset være Herrens hellige navn. Jeg skal slå opp i Efeserbrevet kapittel 4. Og det dekker en del opp av det som jeg har vært inne på her på denne morgenkvisten. Vers 4-6. Der står det. Kristus er jo kroppen, og vi er en del av hans kropp. Det er en kropp og en ånd, slik dere ble kalt i et håp ved deres kall. Det er en Herre, Kristus, en tro og en dåp. Det er en Gud og alles far, Faderen, han som er over alle, gjennom alle og i dere alle. Halleluja. Priset være Gud og lammet. Priset være Herrens navn. Velsignet være hans hellige navn ved vår Herre Jesus Kristus. Himmelske Fader, vi takker deg, Fader, for blodet. Vi takker deg for den nåden som har gitt oss i Kristus. Og far, vi kommer til deg, far, ved vår rettferdighet, ved vår øverste prest, Kristus Jesus. Og vi tilber deg, og vi ærer deg, den levende, sanne Gud i all evighet. Fader, vi ber i Jesu navn nå om at våre hjertes øyne blir opplyst, slik at vi kan bygge videre på ordets sannhet, Herre, så vi kan komme ut i en fullkommen frihet, Herre. Far, at vi må kjenne deg og din sønn Jesus Kristus og kraften av hans oppstandelse i våre liv, Herre. Og far, vi ber i Jesu navn om frelse for de sjeler som ikke kjenner din sønn Jesus Kristus. Og at vi, Herre, kan komme til deg, far, så vi kan ha fellesskap med deg, Gud, og med din sønn Jesus Kristus. Lovet være ditt hellige navn. Lovet være Jesu hellige navn. Priset være Gud og lammet i Jesu navn. Amen. Halleluja. Da er jeg forløst i min ånd, og jeg er veldig, veldig salig i ånden. Priset være Herrens hellige navn. På gjensyn så ses vi snart igjen.